Hei sann, Dag fra Team Colibri. I dag er jeg ute og fisker med en ny stangserie fra Westin. Jeg har med meg en W3, altså en V3 Texas and Carolina og en crank. Dette er en spennende stangserie fra Westin som skal utfylle forskjellige arbeidsoppgaver. Du har sikkert sett disse amerikanske bassfiskerne. De har fantastiske sportsfiskebåter. De har en drøss med stenger og base til forskjellige arbeidsoppgaver. Her har vi en stang som er spesialkonstruert for Texas and Carolina. Det er to riggtyper, hvor du fisker med en rigg med et søkke som henger løst på fortommen, et stykke foran jiggen din. Det gjør at du har litt dårligere følelse med det som skjer i andre enden, altså med jiggen, og hvis du får en fisk som tar jiggen, så kan det være vanskelig å kjenne det. Derfor er du avhengig av å ha en stang som er direkte og som har god følelse. Denne stanga egner seg selvfølgelig også godt til vanlig jiggfiske, sånn som jeg har gjort her nå, med en helt enkel shad-jigg med en 10 gram stiggskalle. Den andre stanga er en crankstang. Nå bør også ørretfiskere våkne. I Norge så kaller vi jo alt som ligner på denne rawbiten for wobbler, og det er jo karakteriserende for dem er jo at de fleste har jo en skje foran som gjør at det styres på dybde. Det kan også leveres uten skje. Felles er jo at de har stor luftmotstand og lav kastevekt. Særlig når du kaster med multiplikatorstang, så er det multiplikatorsnelle, så er det viktig at du har en stang som ikke er for rask når du kaster cranks, for da er det fort gjort å få backlash. Denne stanga har ganske dyp aksjon. Den har nok rygg til å kjøre en relativt stor fisk. Jeg har fått en del gjedder på den, og det fungerer den helt greit til, selv om det er primært ørret og abbor som er målet når jeg er ute med en sånn type stang. Jeg har også fisket en del med fluorkarbonline på den. I ørretelver og ørretvann så er det en fordel om ting er minst mulig synlig, og fluorkarbon er litt mer gjennomsiktig enn braid. Samtidig så strekker den seg noe mer. Og jeg foretrekker braid til predatorfiske. Vi kommer til å fortsette å teste utstyr gjennom høsten, og liker du det du ser, så er du hjertelig velkommen til å følge oss på Facebook, YouTube, Instagram. Nå skal jeg ta en fisk. Vi ses!